I kveld skal vi i middagsselskap hos Tine Skolmen. Hallo. Hallo. Jeg har nemlig dekket på til to ekstra. Ikke sikkert vi får noe besøk, men det er jo selvfølgelig, det bor jo selvfølgelig et spøkelse her. Tine skal servere tapas. Jeg tenker jeg skal lage en focaccia. Jeg skal lage to forskjellige typer poteter. Jeg egentlig er veldig motstander av ferdig pepper, men det får... Det blir spøkelsesjakt i huset. Det må du gjøre. Det er jo en fornemmelse av en ung mann. Men det er på en måte jeg inne på soverommene der. Da har vi ikke lagt meg der. Og et musikalsk innslag. Jeg er så utrolig heldig å få en av Norges fineste jazzmusikere som ville komme her og spille en liten snutt for oss i dag. Frode Barth. Det bare var så utrolig koselig, så han skal komme og prøvesmakt litt mat ut på kjøkkenet. Så han skal improvisere en liten ting som bare er for oss. Så utrolig hyggelig. Her ute, mens vi spiser resten av skjellen og maten. En liten, rett og slett, sånn intim, liten intim konsert. Så stas da! Kan det bli mer romantisk, liksom? Fantastiske gitaristen. Heter han Frode? Jeg tenker han heter Frode. Det ga en helt spesiell stemning, da. Så jeg må jo gi pluss til Tine for at hun hadde virkelig anstrengt seg for at vi skulle få en optimal start på kvelden. Synes du dette var en fin opplevelse, Kristoffer? Det var veldig koselig, og den artisten som kom og spilte denne fantastiske musikken for oss, og sånt, så det var egentlig en veldig fin opplevelse. Det. Hva synes du, Martin? Var den fett, altså? Digget den skikkelig? Synes den var kult? Jeg synes den var fett, altså. Jeg digget den skikkelig. Jeg synes det var kult. Ok. Kul show for måte å spille på, da. Så jeg digget han karen. Fett. Kul stil. Også det der med å liksom begynne å spille gitaren med, liksom, med tunga og med tennene og sånt. Det føler sånn der old school når du er DJ og du bare scratcher og scratcher bak ryggen. Plutselig scratcher med nesa. Pass på hatten. At det blir sånn der element av bare sånn der, ok, hør da, jeg kan spille det her, men jeg kan spille det her på en helt liksom fucka måte. Det virker som dette var en suksess, Tine. Og når Frode da begynte å spille den veldig, veldig akkurat melodien, så tenkte jeg at dette... Var riktig tenkt. Var riktig tenkt. Mm-hmm. Det var kjempefint. Det var utrolig, utrolig fint. Da er det vel på tide med et forslag etterfylt av ivrig klapping. 5 poeng fra hver av gutta, og Tina er oppe i 16 poeng. Så er det terningkast for atmosfæren. Det var helt utrolig hyggelig å være i det huset her. Det var en perfekt ramme for en middag. Jeg følte meg nesten som en eventyrprinsesse, så det er ikke så veldig vanskelig å rulle på atmosfæret her. Full pott fra Ingeborg. Er Martin like fornøyd? Sinnssykt bra med å ha en norsk jazzmusiker. Utrolig bra. Burde egentlig fått sinnssykt bra poeng, men jeg synes at når du kommer i et middagsselskap, så er det ikke hypp å høre om tre generasjoners nød og ulykke inn på et soverom du ikke vet noe om. Så jeg tror at hvis ikke det var for det, overdo it, så hadde jeg ikke landet på en 4. Og det gjør det nå. Og Kristoffer? På grunn av fantastiske omgivelser, så tror jeg vi ender på en 5 på den også. 15 poeng for atmosfæren gjør at Tina er oppe i hele 31 poeng. 3 poeng foran Kristoffer, men det er ikke avgjort ennå. Det gjenstår fortsatt 2 kvelder. Velbekomme! Monster.